Torir, du mener man må være sosialdemokrat for å være en god lagbygger. Hva legger du i det? Jo, det handler jo om at du, alle som skal være medlemmer av laget, må være med å bidra inn med sine kvaliteter, sin kompetanse. Det at dra lasset sammen, bidra til å gjøre laget godt. Du gir noe til laget og medspillerne gir noe til deg. Og sammen så er en sterk. Du har i dag innledet for Arbeiderpartiet sin lederskole. Hva var budskapet ditt der? Nei, det handler jo litt om å snakke om hvordan vi jobber med lagbygging i kvinnelandslaget i håndball. Hva vi syns er viktig. Det er jo litt sånn å finne ut hva er fundamentet. Fundamentet er verdiene som vi står for. Hvordan ønsker vi å ha det hos oss? Hvilken kriteriene som ligger til grunn for å skape noe sammen. Hva vi er opptatt av i den sammenhengen i forhold til lagånd, verdier. Litt sånn eksempler på hvordan den enkeltes bidrag inn i fellesskapet er med på å løfte laget. Og vi løfter i lag, og vi vinner sammen og vi taper sammen. Du er selv sosialdemokrat. Kan du fortelle litt om hvorfor det? Ja, jeg er jo vokst opp i et miljø hvor vi har vært få, og det har handla om å ta aktivt del i idrettsarbeid, i ungdomsarbeid, i skolearbeid, i fellesskap. Være med på å dra lasset i lag. Hjelpe hverandre. Utfordre hverandre. Bli gode sammen. Så jeg mener jo at skal en få noe, så må en yte. Må yte før en krever. Og for at det skal bli bra sammen, så må du være med og bidra til det. Enten det er idrett eller skole eller arbeidsliv, samfunnet for øvrig. Sånn som med skatter. Du kan ikke forvente at du får noen tjenester hvis du ikke er med på å bidra inn i den potten. Tusen takk skal du ha.